I likhet med maler så komponerer jeg om sommeren. Så jeg er avhengig av å komme hit i disse rolige omgivelsene. Jeg finner en veldig fin konsentrasjon i egentlig den kanskje litt sånn uspektakulære naturen i Østerland. Det er et fantastisk område, og for meg så er det utrolig vakkert, men det er ikke vakkert på en sånn slående måte som kanskje Gudbrandsdalen eller fjordene på Vestlandet er det. Det er en mer innadvendt, stillferdig, kanskje litt innbitt kultur, og som for meg har en egen form for skjønnhet da. Sommeren 2011. Det jeg husker best er presset fra Tyskland om at nå må du være ferdig. Og den der følelsen av altså jeg er jo også festivalsjef, så jeg sitter ofte på den andre siden av bordet også. Hva er den som ringer og vaser? Men denne gangen da, så var det jeg som ble mast på, og jeg måtte da hele tiden forsikre festivalsjefen Jonas Versingen om at jo da, nei, det var rett rundt hjørnet nå, men det var jo ikke egentlig det. Så det var en ganske, ganske intens prosess. Heldigvis så kom Eivind Buene, komponisten, han kom på besøk, så han hjalp meg med å korrekturlese og fant opp til flere feil. Så men jeg vet ikke, jeg jobber ganske godt under press. Egentlig avhengig av press for å prestere. Så det var egentlig en veldig, veldig morsom og veldig inspirerende prosess, selv om det var intenst også.